Du har kanskje hørt om AdBlue, men lurer på hva det er og om du egentlig trenger det. Og for å ta det siste først, ja, alle nyere biler og tunge motorvogner med dieselmotorer krever AdBlue for at motoren skal fungere. AdBlue er et stoff som omformer farlige stoffer i eksosen til ufarlige substanser som blir skilt ut som damp i lufta. Derfor må du fylle AdBlue på din bil, og husk at AdBlue alltid skal fylles på en egen tank og ikke sammen med dieselen. Med rett bruk av denne teknologien kan man redusere utslippene av farlige stoffer med hele 90%. Før du går tom for AdBlue, vil det lyse en varsellampe i dashbordet, men vi anbefaler uansett at du har en kanne med AdBlue med deg i tilfelle. Slike kanner finner du på alle Shell-stasjoner over hele landet, og på mange av stasjonene er det også egne AdBlue-pumper for tungtransporten.